Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Velkommen til Learn og vår feiring av 5-årsjubileum. Gratulerer, Silvia. Gratulerer til deg også, Hans Petter. Og jeg må innrømme at når Linn, vår hovedprodusent, nevnte dette her for meg for en uke siden cirka, at det er 5 år, 23. juni, så ble jeg sjokkert. Jeg synes tiden har fløyet fort. Men hvorfor startet du Learn? Hva var greia som gjorde at du faktisk etablerte det selskapet i 2018? Nei, kanskje jeg skal bare introdusere litt sånn deg også til de som ja, kanskje ikke vet. Så jeg var gründeren av Learn, altså for litt over 5 år siden, og så tok det litt tid med Brønnøysund, så da var vi da 23. juni registrert offentlig i Brønnøysund, som et konsulentselskap som fokuserer på livslang læring. Og du er vår eminente CEO, som tok over fra meg for cirka et halvt år siden. Relativt nøyaktig. Og det har vært en fantastisk reise, men den var drevet egentlig av først og fremst min bekymring for fremtiden, for jeg er redd for at vi går inn i en tid hvor det blir en fest for spesielt inviterte, de som kan noe om AI og de som kan noe om de tingene som fremtiden krever av oss, mens de fleste på en måte føler seg utelatt, for de er veldig fornøyde med den utdanningen de fikk i begynnelsen av livet, i begynnelsen av sitt profesjonelle liv, og vi har ikke kommet i gang ordentlig med livslang læring, og det å gjøre den tilgjengelig og lett og gøy for alle, det var egentlig motivasjonen. Og siden det så har det jo blitt veldig mange podcaster, 1500, det har blitt veldig mange studenter, 8-9 tusen. Det har blitt mange millioner lyttinger. Hva er det du synes har vært morsomst og mest interessant av de temaene, mange tusen temaene som vi har tatt opp? Ja, jeg kommer tilbake til temaet, men jeg har lyst til å si bare to ord om selve prosessen. Og det morsomste har egentlig vært å lage dette innholdet. Å finne en måte å lage innhold, ikke bare med de 100 mest berømte personer i verden, i Norge, på innovasjon og AI og sånt, men det å etablere et slags bottom-up-prinsipp, hvor vi går og snakker med folk som jobber på fabrikkgulvet, eller som hjelpepleiere på hjemmebesøk og så videre, og høre hva de mener om fremtiden med teknologi innenfor deres yrke, og de har hatt så utrolig spennende tanker om bærekraft, om teknologi, om strategi, om ledelse, og jeg tror vi generelt ignorerer en vanvittig viktig en nødvendig innovasjonsmuskel som dette landet har, og det er alle ansatte, alle aktive, profesjonelle folka, ikke bare de der på toppen. Og dette her med bottom-up produksjon av innhold, hvor vi snakker med både styreleder og administrerende og noen McKinsey-folk og noen toppolitikere, men vi har snakket med bredden i norsk arbeidsliv. Og de vil mye, og de vil mye spennende for fremtiden. Og jeg håper at både fagforeninger og utdanningsinstitusjoner og de som definerer vår fremtid, lytter litt mer til den innovasjonen som er i grasrota, om du vil. Der er fremtiden vår. Det var det morsomste, det minst morsomme. Det var egentlig å måtte drive og bygge opp selskap administrativt. For vi har lært masse om det å være gründer, og det å være gründer innenfor et felt hvor det er veldig uklare forretningsmodeller og uklar vilje til å ta regningen. Selv om alle er enige om livslang læring er nødvendig, så er folk ikke helt enige om at de skal betale for det. Bedrifter peker på staten peker på kanskje HK-dir og Innovasjon Norge, og de peker på noen andre igjen. Eller på utdanningsinstitusjoner, og utdanningsinstitusjoner har det ganske bra, sånn som det er. Så det å etablere et nytt marked, en ny måte å forbruke tjenester som vi tenker bør være tilgjengelig for alle i vårt fantastiske sosialdemokrati,
Det har vært også en ganske voldsom reise, og vi har lært mye om det også. Men hva er det viktigste Learn har bidratt med? Du snakker om at vi løfter frem de som virkelig kan, og de finnes ofte litt lenger ned i strukturen eller i bedriften. Men hva er vårt aller viktigste bidrag som selskap når det gjelder å løfte kunnskapen i Norge? Jeg tror vi har løftet frem mange ukjente helter, og jeg håper at de har blitt oppdaget da ikke bare av sine sjefer, men også av sine kollegaer, at folk har lært at de kan lære fra hverandre, og så håper jeg at dette her hos de bedrifter som da har vært våre kunder, startet en liten revolusjon på hvordan folk lærer. At ikke folk tenker at de må på en dyr konferanse eller på et dyrt kurs, men kanskje de kan lage litt kurs for hverandre og lære litt fra hverandre, dele kunnskap, akkurat som nå skal man dele data også. Og at man forstår at denne læringsrevolusjonen som vi er med på å drive sammen med mange andre gode aktører, Videocation og Kahoot og mange utdanningsinstitusjoner som nå etter 5 år også er aktivt med på mikrolæring og fleksibel læring for alle på avstand i mellomtiden. Jeg tror det også å gjøre folk oppmerksomme på at podcast, det er fantastisk format. Fordi du slipper å sitte limt til en skjerm, du kan høre på det på vei til jobb, eller du kan høre på det på stranda, eller du kan høre på det mens du luker, eller mens du trener, eller går tur, ikke sant? Så det å faktisk gå på en sommerskole mens du slapper av, det er nå en etablert modell. Og jeg tror vi har bidratt til en slags demokratisk spredning av dette her i Norge. Det er det viktigste, og så tror jeg kanskje at vi har også motivert litt for en felles front med litt utålmodighet på dette med livslang læring i Norge. For vi har snakket lenge om livslang læring, men spør du meg, Hans Petter, så har det skjedd relativt lite med politikk og med finansieringsmodeller på de 5 årene. Mens vi har produsert, som du sa, masse, vi har produsert 1500 pluss mikrokurs, og de er på tvers av 15 tema, og de er på tvers av hele Norge, ikke bare Oslo. Så det skjer utrolig mye spennende fra Finnmark til Kristiansand og Sørlandet. Og det å dekke hele Norge med gode historier om fremtiden som skjer i dag, det er jeg kjempestolt av. Du nevner dette med livslang læring, og det er jo egentlig det som er kanskje hovedfokuset til oss i Learn. Hvorfor er livslang læring så viktig, og er det blitt enda viktigere enn det var i 2018? Jeg har ganske lenge i mine foredrag snakket om 12 Gutenberg øyeblikk, hvor jeg da snakker om VR og droner og internett, eller nettverk da, som teknologier som i like sterk grad endrer våre jobber og våre liv, men akkurat nå, i 4. industrielle revolusjon. Men det er en teknologi som er overveldende, som er grunnteknologien i den 4., akkurat som damp var grunnleggende teknologi i 1., elektrisitet i 2., og elektronikk og IT i den 3., så er det AI og big data som er drivende for den 4. Og det har skjedd et taktskifte rett rundt juletider 2022, hvor ChatGPT med sin superenkle brukergrensesnitt gjorde AI tilgjengelig for alle. Og nå begynner alle å ønske å lære seg noe om AI. Men hvor skal de gå? Coursera? For vanskelig. Kursene som finnes på universiteter? For krevende. Så dette her med å gjøre ønsket læring, til og med uten vekttall, uten studiepoeng, uten noe godkjenning. Folk vil lære fordi folk skjønner at for å beholde jobben sin, for å være effektiv i jobben sin i fremtiden, så må du kunne de nye verktøy og de nye metodene. Og det er det vi deler i livslang læring, fra norsk praksis til hele Norge. Sånn skal vi jobbe om 5 år. Ikke sant? Og der ser jeg at jeg tror vi undervurderer, akkurat som vi undervurderer folk flest på innovasjonsvilje og evne, så tror jeg vi undervurderer folk flest på læringsvilje og evne. Det er ikke sånn at folk bare går på de kursene de må ta for å være compliant eller for å
få neste lønningsgrad. Folk vil så gjerne lære, men vi må gjøre læring litt morsom, litt tilgjengelig, litt lett å forbruke, sånn som vi snakker om podcaster. Så jeg tror at vi har klart å lage podcaster, og da tilhørende videotekster og det der, til edutainment. Ikke sant? At det skal være ikke så innmari kjedelig å sitte og høre på en samtale. Det skal være nesten som ungene våre lærer fra YouTube. Sånn skal vi voksne kunne også lære fra da, LearnTube, da. Eller fra LearnCast, eller litt uavhengig av format. Folk vil lære, og folk vil lære for å fortsette i jobbene sine på en meningsfull måte. Så jeg er utrolig egentlig stolt av den læringsviljen som vi har oppdaget da i de bedriftene som har vært aktivt involverte med Learn, men også veldig mange av de 8-9000 som du snakker om, og veldig mange flere, for vi har rundt 3,6 millioner lyttinger nå. Og de 3,6 millioner lyttinger, det samsvarer egentlig ikke med de 8000 registrerte studenter hos oss. Så det er veldig, veldig mange flere som har lyttet, uten å bry seg om dette er registrert et eller annet sted. Og det er dette man er nødt til å løse, ikke sant? Folk vil lære, og supply møter ikke demand da. Og det er der man må lage noen kurs, mikrokurs, gøy kurs som folk tar, og så kanskje får de litt belønning for det også på jobben. Du nevnte AI som en viktig teknologi og kanskje en driver. Vil du si at i løpet av disse 5 årene så er AI kanskje den aller viktigste utviklingen vi har sett, eller er det andre ting også som har skjedd? Ja, jeg tror at AI, altså det som er så spennende med AI er at den gjør på en måte digitalisering plutselig reell for alle, men også at den gjør den eksponentielle utviklingen reell for alle. Fordi AI har vært i utvikling, altså i hvert fall siden 1956. Det er snart 70 år siden, da det var en sommerkonferanse på Dartmouth College, hvor man lagde begrepet, og man sa vi fikser dette her på 3 måneder. Og så ble det ikke fikset på 3 måneder. Det tok faktisk 70 år. Eller 60 år. For de siste 5 årene har det skjedd en ekstrem utvikling da gjennom deep læring og neurale nett. Og der hvor jeg måtte unnskylde meg til å begynne med at min doktorgrad dreier seg om AI, og at jeg kan litt AI, for da tenkte folk at jeg sikkert helt frakoblet alt som har med pragmatisme og praktikaliteter å gjøre. Så ble dette her noe som har gått fra science fiction til forskning til praksis. Og nå finnes det ikke omtrent en bedrift i Norge som ikke lurer på hva skal vi med AI? Hvordan passer AI inn i våre produktplaner, våre markedsplaner? Og det også er en kjempe lærings, hva skal jeg si, vilje, evne og behov. Og der må man lage noen veldig tilgjengelige, gode, enkle kurs da, om AI. Og det håper jeg da at vi fortsetter å gjøre. Vi har noen kjempespennende kurs på plattformen, og krukse, eller det vanskelige, det er egentlig å hjelpe folk å finne frem til den relevante kunnskapen som er da dokumentert på både vår plattform og mange andre plattformer. Så AI er utrolig spennende, utrolig viktig, og vil endre alle jobber, og det jeg er litt redd for, at den vil også ikke ødelegge jobber, men den vil krympe jobber. Så der hvor man i dag har, la oss si, 10 ansatte, vil man kunne klare seg kanskje med 3. Men de kommer til å bruke AI, ikke sant? Og da er spørsmålet, på en måte, hvordan forbereder man de 3 for å bruke AI vel? Og hva skal de andre 7 gjøre? Og det er arbeidsgiverens ansvar, synes jeg. Ja. Å tenke ut de riktige oppgaver for den tiden vi går inn i nå, gjennom opplæring. I veldig mange samtaler som vi har hatt på vår plattform, så er det koblingen mellom teknologi og samfunn og mennesker som er egentlig en rød tråd. Og vi er inne på AI. Hva mener du rundt AI? Er det farlig? Altså, eller er det en teknologi vi skal bare si ja til å ta imot ukritisk? Hvordan skal vi ta imot AI? For vi kan ikke stoppe AI. Dette har vært yin og yang. Nei. Jeg mener først og fremst at AI er inevitable.
Det er en av disse her uunngåeligheter, og grunnen til det er at det er som med all viktig teknologisk utvikling, fordi det skaper så store potensielle verdier, og noen kan tjene masse penger på det, og noen kan konkurrere veldig godt med det, så vil noen gjøre det. Og da er spørsmålet, vil man være med og styre den utviklingen, eller vil man melde seg av? Og det å melde seg av er jo ikke spesielt effektivt, hverken i form av på en måte kundeforhold eller en styringsmulighet. Så ja, AI truer demokratiet, det truer arbeidslivet, det truer alt. Men tenk deg hvor mange liv det kan spare ved å forbedre helse, ved å forbedre finansiell styring, ved å forbedre alt. Og da kommer det til å bli tatt i bruk. Og da tenker jeg at som med steinkniver, Hans Petter, som med ild, som med radioaktivitet, så må vi rett og slett passe på at vi forstår bias, at vi forstår explainability, at vi forstår transparency, at vi forstår rettferdig fordeling av AI, at vi forstår regulerbar black box problematikk, og at vi lager noen reguleringer som ikke stopper AI, og ikke kontrollerer det så hardt at vi går glipp av hele utviklingsmulighet, men som hjelper oss å lære underveis og regulere dette på en måte som er bra for Norge og norske verdier. Eller så blir det sånn som Silicon Valley vil da. Men tror du, Silvia, at det er mulig å regulere det? EU prøver på det, USA, kongressen prøver på det. Er dette en teknologi som er så sterk at den kjører over alle, eller er det faktisk mulig for noen å styre dette på en eller annen måte i form av regulering og lovverk og kontroll? Er det kontroll? Jeg tror vi har gjort et egentlig politisk genistykke for veldig mange år siden da vi regulerte oljen i Norge. Og hvis du tenker på data som olje og lager 10 bud for bruk av data, helt nøyaktig som vi hadde 10 bud for olje, så tror jeg vi kommer ganske mye lenger enn det EU er i dag, for å være helt ærlig. Og så tenker jeg, for der snakker man om, eller vi snakket der også om verdiskapning og fangst av verdiskapningen for folk flest, når vi snakket om oljebudene. Mm. Og så tror jeg at vi må regulere det på en måte som er ikke detaljregulering, men effektregulering. Vi må lage noen rammer, noen premisser, og si at innenfor dette krever vi at AI skal holde seg. Og så tror jeg at ja, det er masse farer med AI, men mye større fare for eksempel at la oss si atomproblematikk sklir ut igjen, eller at biokjemisk krigsføring sklir ut igjen. Så jeg tror at vi har noen veldig mye større og mer nærliggende problemer. Og for meg er største bekymring med AI faktisk et samfunn som vil være endret om 5 til 10 år med helt nye jobber. Og hvis vi sover i timen nå, så har vi et samfunn med en enorm arbeidsledighet, både i Norge og i resten av verden. Og det finnes ikke nok NAV-penger eller oljepenger til å finansiere oss ut av det. Så jeg tror det haster veldig nettopp dette her med å bygge den nye kunnskapen, så folk skal kunne både ville og kunne jobbe. Mm. Vi i Løren, vi ønsker jo å være med på denne utviklingen, og du nevnte at vi kommer nå med en serie i løpet av sommeren som går nærmere inn på AI og problematikken rundt AI. Har du lyst til å si litt om den? Ja, så vi har laget et par serier om AI før, men for å være helt ærlig, Hans Petter, inntil i år så føltes det litt som vi later som. At liksom de beste eksemplene på AI i Norge var litt sånn både liksom og både litt lettvekt. Nå plutselig så skjer det så himla mye spennende. Og vi snakker med noen av de mest spennende personene innenfor AI, både noen av de som er mine kollegaer i et utvalg som Høyre har satt sammen for å prøve å finne politikken i AI og regulering i AI, men også en del andre som jobber i datatilsynet eller som jobber med forskning rundt AI. Det finnes veldig spennende grupper både på NTNU og noe som heter Nora og rundt Morten Goodwin på Universitetet i Agder. Så jeg synes det å ta de samtalene nå og dele på tvers av disse folka er veldig spennende timing, og det kommer vi da til å dele som en slags sommerskole i løpet av sommeren, så vi håper at folk henger seg på mens de da nyter den norske eller den andre sommeren.
Så vi kan vel si at det er vår lille bursdagsgave fra Løren til alle våre lyttere. Det er denne serien om meg. Det kan vi si, Hans Petter. Før vi gir oss, jeg må spørre deg. Jeg synes du er en kjempevinn for Løren, og en veldig mye bedre CEO enn meg. Jeg vil si at underveis i disse 5 årene så har jeg digget det å produsere, og jeg har slitt med det å lede, så det er veldig godt å ha en god leder som deg på plass. Jeg vil si at vi har hatt mange gode hjelpere og gode partnere i prosessen. Vi har rundt 77, kanskje 80 investorer nå som har støttet oss i denne reisen, og uten dem ville vi ikke stått her og feiret 5-årsdagen. Og uten folk som Linda Hesselberg og Kristine Odne, som var vår første, som var min første ansatt, da ville vi heller ikke stått her. Så det å være gründer har vist seg å være en veldig tøff reise, og det har vært en del modige sjeler som har satset veldig, veldig stort på å hjelpe oss hit vi er, og mange av dem har fortsatt med oss. Jeg tror vi er i et sånt type modningsskifte nå til neste generasjon Løren, og jeg er stolt av det Løren har blitt hittil, men jeg har lyst til å spørre deg kort, hvorfor ble du med i Løren, og hva håper du at Løren sier på sin kanskje 10-årsbursdag? Jeg er jo med i Løren fordi at jeg synes ideen og formålet dette med kunnskap og livslang læring er ekstremt viktig og veldig gøy å jobbe med. Fordi at jeg oppfatter at Norge ligger langt etter kanskje andre land når det gjelder akkurat det. Og det å være med og dytte litt i det å utdanne folk og få ny kunnskap og motivasjon, ikke minst, og motivasjon til å få ny kunnskap, det synes jeg er veldig kult. Og der synes jeg Løren har en veldig viktig rolle å spille. Og jeg tror vi har spilt en stor rolle allerede. Med et nytt format, en ny måte å tenke på. Og så skal vi utvikle selskapet videre. Og vi skal få enda flere studenter. Vi skal få enda flere bedrifter til å trigges av det og skaffe ny kunnskap. Og sørge for at alle ansatte får den kunnskapen. Og så tror jeg veldig på denne måten å formidle kunnskap der du henter kunnskapen der den er i bedriften. Og den er ikke nødvendigvis i en toppledergruppe. Det er veldig ofte at det er noen lenger ned i systemet som sitter på virkelig gullet i bedriften. Så det å grave frem gullet og fortsette med det, det er det som jeg synes er kult med det vi gjør i dag. Hans Petter, jeg vil takke deg da for at du tar den fanen videre, for jeg tror dette er en revolusjon som samfunnet virkelig trenger, og jeg håper vi fortsetter å jobbe så godt med de store utdanningsinstitusjonene som du har satt i gang dypt samarbeid med. Og så i tillegg til å takke Kristine, som var vår første ansatt, og Linda, som var helt vesentlig de første 3,5 år av bedriften, og deg så vil jeg også nevne Linn Jakobsen Hammer, som er vår COO og utrolig viktig del av profesjonaliseringen av produksjonen vår, og Frode Skårnes, som forlot veldig skumle posisjoner med veldig stort ansvar for å hjelpe oss med å kommersialisere og strukturere ting rundt Løren. Så det har vært en fantastisk reise så langt, og jeg håper på at vi fortsetter i en slags eksponensiell utvikling på studenter og forståelse rundt livslang læring videre. Yes, så bra. Og så vil jeg bare minne om serien som kommer i løpet av sommeren, og så håper jeg alle lytter til en veldig spennende AI-serien som da kommer. Okay. Og gratulerer til dere også for ja, gratulerer. Det at dere lytter til oss er et tegn på at yes. Dere er med i læringsgjengen. Yes. Ok, takk. Takk. Takk for at du lærte med Løren. Husk at du må registrere deg på loren.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.